1, 2, 3, 4. Bye.
Det er farlig å bli møtt med det jeg ble møtt med her nå. Jeg kjenner bare at det tenner hos meg. Og det er jo sånn at vi er sammen, og hvis dere legger merke til det, så er det et israelsk bønnesjal som henger her på talerstolen. Og så er det tre flagg som står i hjørnet der. Det er det norske, og så er det det israelske, og så er det det ukrainske. Og det er ingen tilfeldighet. Tre land som Herren vil på en særlig måte velsigne i denne tid. Og nå i kveld så vil vi også ha Ukraina i tankene, samtidig som vi har Israel i tankene. Og når dere sang denne sangen her, som var så herlig,
Så leste jeg akkurat i dag om hvordan Moses slo på klippen. Og så er det jo sånn at i det vannet som kom da, så er det både påske og pinse i samme opplegget. For det er på grunn av den klippen som ble slått på Golgata at det levende vannet begynte å flomme på pinsedag. Det var akkurat som han som var Guds oliven som ble knust i Getsemane, og så fløt salveoljen på pinsedag. Så det er en sammenheng mellom påske og pinse som er underfull. Og det ene det åpner for det andre. Og nå hadde jeg akkurat nyhetsbrevet fra Ariel Frøytland. Og det som er herlig nå i Israel, at det regner sånn. Så nå har vannstanden i Genesaretsjøen steget til nye høyder. Og det er så viktig for alt i det landet. Og det er fra himmelen det kommer. Ja, ja. Og det er godt at det er ingen som greier å stoppe det, vet du. For at de kan prøve nå å blokkere og boykotte og gjøre alt hva de vil. Men regnet fra himmelen, det faller. Amen. Og den hellige ånd kommer til å falle. Og det er ingen som kommer til å hindre det, og langt ifra. Tvert imot. Amen. Så jeg må passe meg nå, for jeg kjenner at jeg har ikke dykkerstøvlene på, og da er det problem med å holde bakkekontakten. Men varmt velkommen i Jesu navn. Som du forstår, så er det lørdag, og det er fest på Elim. Og vi er veldig glad for å ha våre venner her. Det er jo sånn at Svein Egil Fikstvedt, og så da datter av Sara, som vi hadde gleden av å høre i går. Veldig glad for at det finnes på teip, for det var et mektig salva budskap. Du skjønner, jeg er blant dem som tror at i endetiden så skal vi foreldre oppleve at barna våre ikke bare blir frelst, men de blir salva den hellige ånd og får være med i tjeneste for Herren. Og jeg skal få oppleve det enda mer. Har opplevet det og har tro for mer. Og det er flere som sitter her nå som kan ta det til hjertet ditt. Det skal altså du få oppleve. Du skal få se i din familie sønner og døtre som ikke bare blir frelst, men som begynner å tale profetisk. Amen. Det er et tegn det i endetiden. Du skjønner, det er så mye negative tegn nå at du kan bli søvnløs. Jeg sover godt, for jeg tror på tegnet fra himmelen. Regnet som kommer til å falle. Den hellige ånd som skal utgydes, evangeliet skal forkynnes som aldri før. Og den største innhøstning i historien, den skal vi få være med på. Den er i full gang. Amen. Det var veldig, sier du. Ja, det var det. Det var det. Amen. Det er noen som sier, det går over alle støvleskafter. Vet du hva du skal gjøre da? Legge på svøm. Jan Egil Svindland er også med oss, og han og Ragnar, de er veldig engasjert i det som har med Ukraina å gjøre, og de skal nå allerede vel på søndag, morgen, i morgen, så reiser de til en ny tur, og vi skal samle inn til det nå her i kveld. Så nå får vi en hilsen fra deg. Gud velsigne deg, Jan Egil Svindland. Så herlig å være her, og herlig å høre deg også, Sverre. Jeg har hørt en god del av det på YouTube. Det er en velsignelse, den forkynnelsen som du har her, og viktig i den tida som vi lever i. Som, der er mye rart som blir forkynt, men du har en solid, fantastisk forkynnelse som slår fast mange ting. Jeg tenkte på det når du sa det med fedre og mødre og sånne ting. Det står jo i Malakias, vet du, at før Jesus kom igjen, så skal fedrens og sønnens og døtrens, kan du si, hjerte finne hverandre. Og jeg tror at det er en tid vi går inn i. Jeg tror faktisk det er en profetisk tid som vi går inn i. Det er at da blir fedre som har slutt på seg selv, og som da vil se den nye generasjonen vokse fram. Og det tror jeg vi er på vei inn i, altså.
Og jeg gleder meg over de tingene der. Jeg har lyst til å være en far selv. Jeg vokste ikke opp i et kristent miljø der jeg hadde en åndelig far. Og da tenker jeg at det er et savn jeg hadde. Og så tenker jeg at det er den generasjonen som vokser opp i dag. La meg få lov til å være med og mette noe av det behovet der da. For det vokser opp en ny generasjon som er brennende. Og la dere som fedre, og kanskje litt opp i årene, være de som er med å bære de fram og hjelpe de i tjenesten. Så det er herlig å se på Sara og Svein Egil, og jeg har jo kjent dere i flere år da, og det er fantastisk. Så det er at, men nå reiser vi en tur til Ukraina. Og jeg tenkte på det nå, jeg har flere ting du tenker på når du er på tur da, men før vi reiste nå, så har jeg kjent veldig på det der, det som Gud talte til Moses om. Når han sa det at jeg skal sende deg, og du skal gjøre det ene og det andre, og jeg vil gjøre masse ting i blant Israels folk. Og så sa Gud til Moses, se til at du gjør de tegn og under og mirakel som jeg har kalt deg til å gjøre. Og Sara var litt inne på det i går her i Efeserbrevet 1,17, og du ba, eller den bønnen som Paulus hadde, at åpne øynene sånn at du ser hva du allerede har, eller hva du allerede bærer av da. Og jeg tror at vi skal få se tegn under mirakler når vi reiser ned i Ukraina. Og ikke bare i Ukraina, men i Norge også. Men at vi får se mer av det ved at vi får den åpenbaringen om at vi er bærere av Guds kraft. Vi er bærere av vekkelse. Vi ber ikke om vekkelse, vi har vekkelse. For Gud har allerede kommet med vekkelse. Men vi må se at vi er bærere av det og er med å forløse det ut i vår hverdag. Og så derfor har jeg frimodighet til at når vi er nede i Ukraina, at vi virkelig skal få se at tegn under og mirakler skjer, at vi får lov for å være med å tenne ungdom og menighetene som er der nede. Vi var så frimodige sist vi var nede og sa det at vi tror vi skal ha med det store teltet Inge ned. Vi snakket med Inge når han var her sist. At det skal bli en base for Europa der nede, at vi skal få lov for å ha det store teltet som tar 2,500 mennesker. Og når jeg nevnte det for pastorene der nede, vi satte ut og spiste en kveld. Husker du, Ragnar, hvis jeg hadde spist det, så sa det at da kom til, for første gang han kom ned til Ukraina, så fikk jeg bare ord at Gud, du kommer på samme måte som Ukraina har vært et land som har gitt masse korn ut, så kommer det til å komme en vekkelse her som skal bære ut Guds ord i hele Europa. Og når jeg talte med de som satt rundt bordet der, pastoren og lederen som var der, så sa de, det har Gud talt til oss om, sa han. Akkurat det du sier nå, altså, vi har vært et brødland eller et kornland, på samme måte skal vi være et land for vekkelse i den tiden som kommer og bringer det ut. Og så delte vi dette med teltet og sa det at vi har lyst til å stå sammen. Men det at vi kan komme ned og oppmuntre hverandre i en tid der det er krig, der det er elendighet, der vi kan be for mennesker, der folk blir frelst overalt. Vi hadde noen av plassene vi besøkte der halve forsamlingen reiste seg og tok imot. Og når du får se sånne ting, og du ser folk bli frelst på gata, og du ser hva det betyr, så kjenner du, Gud, du har gitt oss noe som vi kan være med og besmitte, da. Vi kan være med og løfte, og vi får profetisk ord, vi får hilsener til folk der nede, og vi kan være med og løfte mennesker. Så når vi skulle ta opp en gave her i dag, så vet du, når du er sånn, du er forberedt på at du skal ned, så du får så mange ting. Men nå skal jeg være kort for det, enten Svein Egil eller Sara. Jeg vet ikke hvem jeg skal preke i kveld. Svein Egil skal preke. Fantastisk. Er det det med det også, men det er herlig. Men der stender i ordspråkene, kapittel 19, så har jeg bare lyst til å lese det da. Så skal jeg ikke ta så mye tid da, men det er... Da står det i ordspråkene, Salomos ordspråk 19 og vers 17, så står det, den som er villig overfor den fattige, låner til Herren, stender der. Vet du, vi kan gi og så inn i de som har behov, de som er fattige eller de som har et behov. Og da stender det faktisk at vi låner til Gud.
Vi låner til Gud, og når vi gjør det, så stender en annen plass i Hebreerne, så står det det at, jeg skrev det også opp her, tror jeg, i Hebreerne 13, 16, så står det det at når du gir til den fattige, så tekkes du Gud. Altså, Gud kommer faktisk nærmere deg på en måte, med at han ser at du har det hjertet for et folk som liter. Og da står det om det rette faste i Jesaja 58. Der står det at den rette faste, ikke når du sliter og skal som nesten pine deg selv med at du ikke skal ete, men det at du avstår ifra mat og sier at nå vil jeg bruke de midlene jeg normalt bruker til mat, det vil jeg gi til de fattige. At jeg bryter mitt brød for de som trenger det. Og det er egentlig det som vi gjør nå når vi reiser nedover. Vi har med masse gaver fra folk som avstår for ting her, og så sier, nå vil vi så det inn i et behov som er her. Og det, da er det noe spesielt, det rører spesielt ved Guds hjerte, akkurat de tingene der, som gjør at Gud ser, han sier at alle dine behov skal mettes. Alt hva du har, det skal jeg se til at du har, så lenge du har et hjerte som ønsker å være med og hjelpe. Det flyter litt over, jeg skal ikke ta så mye, men vi skal ta opp en gave her i dag til Ukraina, til det arbeidet vi har nede. Vi ser jo at det nytter. Vi ser jo at folk blir hjelpt med de midlene som vi er nede, og som Sara var inne på i går, at de små midlene kanskje som vi har, vi ser faktisk at det bærer frukt, altså. Vi ser at det endrer liv. Det at vi kan komme inn til familier som kanskje ikke har varme, ikke har strøm, ikke har mat. Og du kan komme inn der, du kan gi en ovn, de kan fyre opp litt ved i. De har ingenting. Det er mektig bare det, altså. Men ikke først og fremst, eller ikke bare det, men at vi også får fordele Guds ord. At vi får lov til å be for mennesker. At vi kan, og det ber jeg om når vi er nede. Gud, la oss virkelig treffe mennesker som vi kan gjøre en forskjell for, som kan møte deg. For vi kan bli blinde av behovene, men en gang så skal vi vekk her for alle sammen, og vi kan gjerne gi det de trenger materielt. Men hvis vi ikke gir dem at det finnes et evig liv, altså, Da mister vi noe. Og jeg husker Arel sa i gang på et møte, Arel Edvardsen, han sa det, vi må aldri glemme det. Vi må aldri bli en bistandsorganisasjon. Vi er kalt til å forkynne evangeliet, og hvis vi stopper opp bare for det at vi skal hjelpe med bistand, så svikter vi litt av det som Gud har kalt oss til. Vi skal gå ut og gjøre disipler, vi skal ut og forkynne evangeliet. Det er nummer én. Så når vi reiser nedover, så er nummer én, vi skal forkynne evangeliet. Vi må nå noen som må bli født på ny, noen som vi må høste inn for evigheten. Og så skal vi hjelpe de vi klarer materielt. Men nummer én, forkynne evangeliet. Amen. Så Gud velsigne når du gir. Ragnar, skal du si noe også, kanskje? Nei, jeg skal synge. Ja, du skal synge, ja. Ja, vi skal be. Ja, jeg har glemt det. Jeg har noen bønneevner. Jeg har fått noen bønneevner. Ja, ja. Holdt jeg på å glemme. Så spennende så verden kan jeg gi, for vi snakket om det ved bordet i dag. Jeg skulle egentlig vært abortert, jeg sier han. Ja. Men mora mi ville ha meg. Og samme sier jeg. Ja, det var det. Hun vil vist ha barnet sitt. Ja. Så det er rart å stelle laget. Og som Gud gjør ting. Ja. Min mor, hun var på vei inn og skulle ta abort. Hun lå faktisk på båret de skulle trille inn da. Og så kom legen ut da, og skulle bare at alt var ok, og så lå der, og så rant det i tårer. Og så sa legen, du skal hjem, du. Så nærme var det da. Så og Ragnar også hadde, ja. Men, ja. Vi har bønneemner, ja. Nå holdt jeg på å glemme det også. Vi skal ta opp, der er en mann som har øresus, og som sliter jo litt psykisk, eller ikke bare litt, men han sliter psykisk. Og så har vi et ektepar også som har bedt om forbønn, der de har det vanskelig. Og Gud, han vil virkelig ønske at vi som
som kristne, og at ekteskapet skal holdes høyt oppe, vet du. Det er en krig på ekteskapet. Det er en krig på familie. Det er en krig på disse tingene her. Og vi skal stå sammen og løfte opp disse tingene, og holde det høyt oppe, og være med og be for mennesker som sliter. Og har vi folk i forsamling, eller som kommer til oss som sliter, så er det viktig at vi er med i de tiden der, og virkelig løfte dem, og be for dem, og bruke tid til virkelig be om gjennombrudd for ekteskapene, altså. Så vi skal løfte opp for det. Og kan vi ikke reise oss opp nå? Så vi er med å løfte disse menneskene inn foran Gud. Og så bare ber vi og tror for at Gud skal nå inn i disse situasjonene. Den som hadde øresus her, og som slet psykisk, og denne familien her som strever litt i ekteskapet. Herre, vi bare løfter opp disse personene innenfor det, Herre. Og du kjenner hver enkelt av dem, Herre. Du vet hva det er for noe. Men vi kommer inn for deg, Herre. Du som er Herren vår lege. Du som er Herren vår frelser og forløser. Du som er mer enn nok for den som påkaller deg, Herre. Herre, og akkurat nå i kveld så påkaller vi deg for denne personen som har øresus og som har psykiske problemer, Herre. Herre, vi bare takker deg for at du er hans lege, Herre. At du rører ved hans øre akkurat nå, Herre. Det tror vi på, Herre. At du bare er der hos han, og vi bare taler ut for løsning av legedom imot den øresusen. Vi bare befaler øresus om å gå i Jesu Kristi navn. Du må bare gå ifra denne personen i Jesu Kristi navn. Og vi bare ber jo for hans sinn og tanker syke, Herre, at du kommer med din fred, Herre, over denne personen. At enhver frustrasjon, hver plage som går imot hans sinn, vi bare bryter det i Jesu Kristi navn, og vi bare påkaller din fred som overgår enhver forstand, Herre, over denne personen. Og så ber vi jo for dette ekte paret som har det tøft, Herre. Vi bare ber om at du bare skal smelte deres hjerte, Herre. At du skal gjøre noe i hjertet, Herre. Ikke i deres sinn, men at du skal tenne opp igjen kjærlighet, Herre. Og du skal ta de tingene som kan være vanskelig, Herre. Og så bare ber vi om en forsoningsånd de imellom, Herre. Og at du bare la ting som kan være vanskelig, Herre, jeg bare ber om at du åpner deres hjerte mot hverandre, Herre, og kom inn med din salvelseolje inn i deres liv, inn i deres ekteskap, Herre. Og vi bare velsigner de, Herre. Vi løfter de opp for det, Herre. Og vi bare ber om din beskyttelse og vern, Herre, over dette ekteskapet, Herre. Og vi bare takker deg for du griper inn der, og vi ber om din salvelse, Herre, over de, Herre. Og en forsoningsånd de imellom, Herre. Og så bare be om at du skal bare la ting som har vært vanskelig, Herre, vi bare be om at du skal la det være et hjerte for hverandre i disse tingene, Herre, og en forsoningsånd, Herre. Det ber vi om i Jesu navn. Velsign de, og la de ha et godt ekteskap i Jesu navn. Amen. Så er det sikkert VIPs-nummer og sånn som kommer opp. Og så, tusen takk for det du er med å gi. Amen. Jeg tenkte på det du snakket om ved kjøkkenbordet i dag. Så tenkte jeg på Cecilie Reimås, på Sara, de unge dem. Tenkte på de med signer dem også. Det er ungskogen, alt det på siden som kommer. Og de er på rette plass til rette tid, Sara. Ja. Og Cecilie, og det budskapet vi kjenner til Cecilie, hun bevar liv i mors liv så langt det lar seg gjøre. Vi må bare velsigne dem og be for dem. Og jeg tenkte på det, du verden, vi skulle ikke stått der, men det er ikke tilfeldigheter liksom, men vi får lov til å være med, og det er velsignelse for å være med. Og vi skal prøve å synge den sangen vår snart, vet du. Kan du telle Guds velsignelser? Kan du telle Guds velsignelser som faller på din vei? Kan du også telle himlens stjerner her?
Du føler deg forlatt av Gud, og bønn han svarer deg. Må du tro at han i hjertet ditt er nær. Dekker skyer troens himmel, sangen, og han har etter bare å gå ut av teksten, så har han ropt til Gud, og han har takket Jesus for hva han har gjort. Så han har hatt hatt store problemer med helse og forskjellig. Takk min Jesus at du hørte mine bønnero. Da jeg speidede mot himmelen, lå på kne i bønn og grå. For det svaret som du ga meg, ingen andre kunne gi. Vær frimodig, jeg har kjøpt deg. Du er løst og du er fri. Synger jeg om Jesus, for han alt meg givet har. Han er rikdom for oss alle, han er stor og underbar. I det dager har han båret, jeg kan gå for uden mer. Om min ytter,
himmelen. Og hva kan jeg mere ønske enn få være regnet med? Det er nåde, bare nåde, ja, så langt som jeg kan se. Tenk å eie del i arven som for sine hjem kan ha. Det er nåde, bare nåde, ikke stor og underbar. Takk da du, min kjære frelse, at jeg dette fikk å se. Når ditt ord du åpenbarer, blir det levende derved. Og en høre kan din stemme i en stillhet uten ord. Og du trøster og du svaler hver en sønder knust på jord. Og en høre din stemme i en stillhet uten ord. Og du trøster og du svaler hver en sønder knust på jord. Du undrer ofte om Bibelen den er sann. Som han, men se på han.
korset som han har. Ja, se på han, Guds offer han. Han gjorde alt klart där på korset som han har. De sitter i en rättssal, en förbryter på en bänk. Saken är blivit framlagd, rättens jury har nog tänkt. Vad vittnen fortalte har bekräftat doktors ord. Nå sitter en med hode igen, vill gärna göra bot. Men ting som han utrettet har kan aldrig göra sånt. Allt försvar syntes nytteslös, hans advokat går på. Når dommeren får ordet synes stillheten så lang, så lyder ubetinget: du är dömd för sista gång. För du är skyldig, skyldig. Det finns ingen väg att slippa fri. För du är skyldig, skyldig. För du är dömd och kan ej slippa fri. Som denna situationen är, vill livet senne bli. Mange synes glemme vad som sker i domens tid. Når dagen kommer vet vi, det är skriften tal så klar. Och vad som sker den dagen, det har ånden åpenbart. Som allting vet och ser, var handling och var tanken kommer fram för domen där. All urätt och all ondska, det får helt rättfärdigdom. Och efter himlens Gud har tal, kan intet göra så. För du är skyldig, skyldig. Fra evighet har skjedd kun denne vei til frelse for den dyp og latte slett. Han sendte oss sin egen sønn fra himmelen her ned, for selv å gjøre soning for den dom vi har fortjent. Han kjempet i Getsemane där svetten rann som blod, och därfra bort till Gabata där tornekrot han stod. Fortvilet var Pilatus som försökte ge han fri, men folket ropte bort med han, och dette var fördi han blev gjort
Jesus. Ja, her var det noen briller da, ikke hvem det sine, men ja vel, det jo greit å ha det. Ja, da er vi sånn midtveis i vår møte. Ja, flott. Ja, det bra. Her er det mange muligheter altså, så det er ikke så veldig lett å gå her heller. Man blir fanget fort i gitarer og alt mulig, så jeg bør gjerne holde meg i ro da. Men så utrolig fint, om jeg sier også fint og så bra at man tar opp et offer her i dag til reisen til Ukraina. Og jeg må bare si for min del, tusen takk for det dere var med og ga i går. Fantastisk. Da kom det inn altså på Vipsen i hvert fall, da, cirka 3300 kroner, og det er veldig, veldig bra. Og vi skal til Nepal snart, meg og Sara, så det skal gå til mye av det som vi skal gjøre i Nepal, og det skal vi også være med, og det sa jeg sikkert også, bygge en kirke, og vi skal støtte noen pastorer som ikke har noen ting, og der er alltid mye å bruke midlene på, og nå var det gøy å få være med og gi til Ukraina i kveld. Fantastisk bra. Ja. Halleluja, 2000 i kontanter. Ja, 2005, ok. Da er vi enda bedre i godt i gang, så det er fantastisk. Tusen takk. Godt å høre det også. Man glemmer av det kontanter, vet du, for det går mye på tall og vips og sånt opplegg. Men kontantene finnes. Vi skal dele Guds ord her nå i dag, og vi skal lese noen vers da. Og jeg leser fra skjermen min, men jeg må alltid ha, selv om man har liksom alt på skjermen nå til dags, så må jeg alltid ha Bibelen med, altså. Den er så viktig, altså. Man må ha den gode skriften, altså. Prise Gud. Vi skal slå opp i Johannes 17, vers 14, og noen vers, og en fin sammenheng fra Jesus. Johannes 17, det er jo når Jesus ber sin såkalte ypperste prestlige bønn. Han ber til Faderen. Når jeg talte på torsdag, så delte jeg jo litt fra Jesu avskjedstale i Johannes 14, 15 og 16. Nå skal jeg bare ta noen vers her fra Johannes 17, når han ber til Faderen altså. Johannes 17, fra vers 14 i Jesu navn. Jeg har gitt dem ditt ord, og verden har hatet dem, fordi de ikke er av verden, slik som jeg ikke er av verden. Jeg ber ikke om at du skal ta dem ut av verden, men at du skal bevare dem fra det onde. De, hvem er de? Jo, det var disiplene, og oss også. De er ikke av verden, slik som jeg ikke er av verden. Hellige dem i din sannhet, ditt ord er sannhet. Slik som du, far, har utsendt meg til verden, har også jeg utsendt dem til verden. For deres skyld helliger jeg meg, for at også de skal være helliget ved sannheten. Jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som kommer til tro på meg ved deres ord. Altså, Jesus ba ikke bare for disiplene sine, han sa, jeg ber for de også som ved deres ord kommer til tro. Og da er det jo sånn at evangeliet en gang, vet du, nådde oss. I 2024 lever vi nå, men evangeliet har nådd oss. Så Jesus, han ba for de 12, han ba for oss alle faktisk. Og her sier Jesus noen utrolig viktige ting som er så viktige å forstå. Og det er jo det at for det første så skjønner man det, at du og meg er i verden. Vi er akkurat nå i Heddal. Vi bor i Norge. Vi er i verden. Men det er så viktig å skjønne at vi ikke er av verden. I verden, ikke av verden. Jesus sa at han ikke var av verden, men var utsendt til verden. På samme måte så er ikke du og meg av denne verden, men vi er utsendt til denne verden, ut til denne verden. Så vi er på det viset i samme kategorien faktisk som Jesus selv. Vi er sendt ut av Gud til denne verden her faktisk. La meg gi deg noen kraftige påstander her, som jeg tror er veldig viktig å slå fast. Du og meg er utsendt til verden, og vi skal prøve å fortelle i dag hva det betyr i vår liv. Ok? La meg komme en påstand så du ikke må protestere på. Det kan være lett kanskje, jeg vet ikke. Det er ikke bare ditt og mitt forhold til Gud som avgjør om mennesker blir frelst. Men det er også det at du og meg har rett syn og rett forhold til denne verden som avgjør om mennesker skal bli frelst.
Altså, vårt forhold til Gud er jo avgjørende. Det vet man, amen. Jeg sier bare amen, det er det. Vårt forhold til Gud, det betyr alt. Men også vårt forhold til denne verden. Vårt syn på denne verden, og vårt syn på oss selv, utsendt til denne verden, har enormt mye å si hvordan vår liv blir i denne verden. Nå snakker vi om denne verden, i denne verden nå. At vi er i verden, men ikke av verden. En ny påstand. Bare i den grad vi skjønner at vi ikke er av verden, så er vi i stand til å forandre verden. Kristne som tror og oppfører seg som om de er av denne verden, de forandrer ingenting. De blir, som Jesus sa, dere er jordens salt. Men om saltet mister sin kraft, da duger det til ikke noe annet enn ved tråkka ned av menneskene. Har du og meg sett sånne i senere tid? Mennesker, biskoper, prester eller hvem som helst som mer og mer, kanskje en gang var salt, men som har bare mistet sin saltkraft. Man blir tråkket ned i sølet av menneskene, og man duger ikke til noen ting annet her i livet enn å bli ledd av denne verden. Det er ingen saltkraft tilbake. Gud vil at vi skal bevare vår saltkraft. Prise Gud. Hva gjør salt for noe? Hva gjør jorden salt? Salt, vet du, bruker du på mat. Det setter smak. Bruk litt salt på poteter og egg og forskjellig, så blir det god smak. Salt har vi med. Hva gjør salt mer? Det hindrer forråtnelse. I gamle dager så salter man kjøtt kraftig, vet du, og salter fisk og så videre, for å bevare, for å konservere. Vår tilstedeværelse i denne verden gjør at denne verden ikke fullstendig går av hengslene og går inn i den totale forråtnelse. Så er det sånn at salt skaper tørst. Spis litt salt pinnekjøtt, vet du, så blir du glad i vann etterpå. Da blir du tørst. Og vet du hva? Du og meg er kalt til å skape tørst. Har du møtt mennesker? Jeg har møtt mennesker. De bærer med seg noe i Gud. En salvelse, et nærvær av Gud som gjør at man blir tørst. Å være sammen med sånne menn eller kvinner, kjenner du, de skaper sånn tørst i mitt liv etter mer av Gud. Prise Gud. Så salt har en funksjon, og altså bare den grad du forstår om man lever sånn at man forstår at man ikke er av denne verden, er vi i stand til å forandre denne verden. Jesus var jo ikke av denne verden. Han kom fra himmelen. Han var i denne verden i 3,5 år. Og vår tidsregning kommer derfra. 2024 er punktum KR etter Kristus. Nå er det jo noen da som prøver så godt de kan å forandre på det. Nå skal det hette etter vår tidsregning. Men frem til nå så har det vært etter Kristus. Priser Gud for det. Amen. Vet du hva? Vi er i verden, men ikke av verden. Venner, vi er enige med noen ting her i dag, og det er at vi er ikke den verden at man har tenkt å slå av på Guds ord, forandre på Guds ord og alt det der, som man ser mange, mange gjør i vår tid. Vi tror fremdeles, halleluja, enten det er 1924 eller 2024, så er det sånn at en mann er en mann, og en kvinne er en kvinne. For å sitere Inger Røysland, han er jo mann med mye humor. Han sa i Froland, sier han, der er en mann, og en hest er en hest, sa han. Men vi får legge på litt og si, en mann, og en kvinne er en kvinne. Prise Gud. Ekteskap er mellom en mann og en kvinne. Det finnes to kjønn, og så videre. Så det står du og meg fast her og nå. Men, det er ikke noe menn på den måten, men jeg skal prøve å fortelle og dvele litt ved, hvordan skal ditt og mitt liv se ut i den sprø tid vi lever i? Hvordan skal mitt liv se ut når mitt liv er i verden, men ikke av verden? Hvordan skal ditt liv se ut når du er i verden, men ikke av verden? Hvordan skal det se ut i dette Herrens år 2024? Første Krønikebok 12,32 sier, det er jo kjente vers, Første Krønikebok 12,32, av Issakars sønner som kjente og forsto tidene, slik at de visste hva Israel måtte gjøre, står der. Vi skal ikke lese resten, men det er jo det som en vil gjerne ta fram. De kjente, og de forsto seg på tidene, slik at de visste hva Israel måtte gjøre.
du og meg må kjenne og forstå tidene vi lever i. Hvorfor? Så vi vet hvordan vi skal leve. Så vi vet hvordan, hva vi skal gjøre med våre liv. Så vi ikke bare sitter på en måte og, i en slags merkelig avmakt og fortvilelse. Og, jeg husker, jeg snakket med en gammel dame for noen år siden, og hun sa det. Og jeg har lett litt av det, men det er ikke så stygt ment. Men hun sa i sin fortvilelse, hun satt og så på TV og satt og så på alt som var så galt, så sa hun bare at det ble verre og verre, sa hun. Så var hun litt sånn forarget og litt sånn irritert og så ristet over hodet. Det ble verre og verre. Ja, det er mye som har blitt verre og verre. Det er vi skjønt enige om. Men da må jeg si at jeg elsker, Sverre, din tone, denne vekkelsestonen som du bærer. Men alle oss skjønner, alle oss kan ta diagnosen på denne verden. Alle kan ta verden på pulsen og skjønne at det blir verre og verre. Men hvem er den mann og hvem er den kvinne som da kan si at vi tror på innhøstning i den tid? Som tror på det gode gamle uttrykket, sildig regn. Halleluja. Amen. Regn fra himmelen i den tid vi lever i. Amen. Det er det vi lever for. Det er det vi tror på. Derfor så er det ikke bare at vi sitter i avmakt og irritasjon og snakker om at alt blir verre. Men jeg tror på at Guds rike går frem. Guds rike går frem. Og vi forstår oss på tidene. Og vi vet hva vi skal gjøre. En ting å si, det er bare forstå seg og ha en diagnose. Men hvem vil gå til en lege som bare stiller diagnose? Så sier at blodtrykket er høyt og blodsukker er galt og alt er galt. Men han har ingen medisin. Han har ingen hjelp. Det blir feilt, altså. Men gå heller til en lege som har medisin, som kan stille en diagnose, men deretter gjerne komme med litt hjelp også. Da. Og det tror vi skal finne her i dag. Vi skal prøve å se på noen ting, og sikte inn på hvordan vår liv kan se ut. Du, skal vi snakke veldig enkelt om Jesus? Sara snakket meget enkelt om Jesus og den enkle troen på Jesus i går. Troen på evangeliet, og det å leve og dvele og spise på det er så viktig. Jesus, han prekte jo av og til for menneskemengdene. 5000 mennesker, kvinner, menn for uten kvinner og barn. Han ga metta mennesker med fisk og brød. Han prekte til de store menneskemengdene av og til. Er du enig i det? Andre gang så prekte han til de 12. De 12 var sammen med Jesus alene, og da fikk de trening som disipler. Da trente Jesus disiplene at de skulle overta hans tjeneste etter hans himmelfart. De skulle kjøre på med evangeliet, be for syke, drive ut demoner, og så videre. Så er det interessant, og det er det vi skal snakke om her litt i dag. Jesus møte med enkeltmennesker. Han prekte for mange tusen mennesker. Andre ganger så møtte han den ene. Og vet du hva? Med forbehold om at jeg ikke har telt og fått med alle historiene om Jesu møte med enkeltmennesker. Men de jeg har funnet her sånn i dag, og sånt, det er bare 5 tilfeller. Ja, tilgi meg hvis jeg har glemt et par. Men skal jeg nevne de for deg her i dag. Og så skal du tenke, og jeg tenker på, hvordan møtte Jesus enkeltmennesker? Jo, han snakket til menneskemengdene, snakket til de 12. De 12 fikk litt sånn, hva skal man si, militær trening av Jesus. Han piffet dem opp, altså, refset, det var en liten tro, og de fikk gjennomgå disse 12, for han ville trene dem opp til krig. Og han prekte for fariserene til fariserene, og det var jo, de fikk enda mer gjennomgå for hykleri og liksom den, alt det der, så de fikk jo ormyngelstempel og alt det der, giftslangers avkom, så de fikk så hatten passet på det. Men Jesu møte med den enkelte. La meg nevne, Jesu møte med den prostituerte kvinnen i Simons hus. Lukas 7. Trenger ikke slå det opp. Jeg skal bare nevne det. Jesus møter med den rike og korrupte tolleren Zacchaeus. Det er en fin historie. Og det er noe mer enn bare en flanellograf historie fra søndagsskolen, at men så koselig. Jesus er det så stakkars lille Zacchaeus satt i et tre, han var jo kortvokst, kanskje, og det var ikke så bra. Ja, man kan liksom idealisere det. Men vet du hva? Det er en sann historie om en korrupt mann som hadde beriket seg selv og jobbet for romermakten, og som på den måten var liksom en luring, altså. Men som fikk nåde ifra Jesus.
Kvinnen som ble tatt på fersk gjerning i hor, Johannes 8, 1. Vi kjenner jo den når de kommet dragende med den kvinnen her, som de hadde tatt henne på fersk gjerning i hor. I all verden, hva var det de kikte på gjennom vinduet? Den religiøse Jesu møte med den religiøse teologen Nikodemus. Han som kom til Jesus om natten. Han var i jødenes høye råd. Han var i det åndelige lederskapet i Israel. Men han var litt feig også da, for at han kom i nattens mulm og mørke til Jesus når alle andre sov, fant hvor Jesus var og vekte han mot å ha en liten personlig prat og sjelesorg med Jesus. Hvordan møtte Jesus han? Og Jesus møte med den samaritanske kvinnen ved Jakobsbrønn. Så ser vi det at noen av disse menneskene var jo liksom grove syndere, som man gjerne kan kalle det. De levde liksom i umoral og seksuell umoral, og levde liksom det på det viset der. Så har du Sarkeus, som også levde i umoral, men en slags hvitsnipper umoral, med, la oss kalle det skattesnyteri da. Han tok penger under bord og jobbet for romerne og var upopulær. Og mens han stadig bygde ut huset sitt, for han hadde penger, så ble folk fattigere og fattigere, men det var en kar i byen som ble rikere og rikere, Zacchaeus. Det er klart, da blir du ikke populær. Men Jesus sa, Zacchaeus, i dag vil jeg gjeste ditt hus. Og så kjenner vi det, vi kjenner ikke så mye til samtalen, faktisk. Men det står bare det at på et gitt tidspunkt, så er det Zacchaeus selv som tok initiativ. Og kanskje, hvis du ser, fantaserer litt og tenker at du plinger i glasset, kanskje han plinger litt i glasset, og så kremter litt og sa, Jesus, det er noe jeg har lyst til å si. Jeg har lyst til å ta opp en sak med deg. Og det er at du, jeg har ikke svindlet, farlig vet du navn, men nok om det. Han sa at jeg trenger å ordne opp noe i livet mitt. Jeg har vært korrupt, jeg har lurt mennesker, fått penger under bordet, jeg har lurt mennesker, og her sitter jeg i luksusen min med persiske tepper, kanskje. Ja. Og så sier Jesus til slutt, jeg skal betale tilbake, jeg skal gjøre opp for meg, sa han. Og så sier Jesus, i dag har frelse kommet til dette hus. Og så har du ikke minst også denne religiøse mannen, Nikodemus, som var religiøs. Han var ingen storsunder etter vår verdslige målestokk. Han var nok en from person, studerte skriften, var skriftlært, og var liksom en from og fin mann. Men Jesus sa, du må bli født på ny. Skal du se Guds rike, skal du komme inn i Guds rike, så må du bli født på ny. Du skal ikke dvele mye mer med inngående med disse menneskene, men du ser og du forstår, alle av oss gjør det, at Jesus møtte disse med selvfølgelig tydelighet. Jesus var tydelig, han var ikke rundt grøten, han var ikke en tåkefyrste. Han talte med tydelighet, så det var klart, klarhet og tydelighet. Men Jesus møtte disse menneskene med også enorm respekt, og med kjærlighet, og med verdighet. En ny start, tilgivelse og ny begynnelse for hver eneste en av dem. Det er sterkt med Nikodemus, som også siden, han kom der som en litt sånn religiøs feiging og snakket med Jesus når alle andre sov. Men siden så ser man han følger Jesus helt til korset. Han var der, han fulgte med, og han var åpenbart fått en forandring i livet sitt den natten. Fantastisk. Og da er spørsmålet egentlig for deg og meg her i dag, hvordan, og Jesus er vårt forbilde naturligvis, hvordan møter du og meg mennesker i 2024? For du kan ikke bare møte mennesker med at det blir verre og verre. Selv om det blir det, og det får du holde for deg selv, holdt du på å si. Skjønte du? Og det tar vi med Herren i bønn, vet du. Det er klart. Men møte dagens mennesker på en måte som gjør at vi blir i stand til å nå dagens mennesker. Tenk om 80%, gjerne 100, men for å være snill i dag. Tenk om 80% av alle kristne kunne være snille og greie. Og møte mennesker sånn som Jesus gjorde. Er det for mye forlangt at 80% av oss
ja, aller helst 100, kunne klare å møte mennesker med respekt, kjærlighet, tydelig klarhet med evangeliet, og ingen teologisk kompromiss, som det er så mye av i vår tid, det vet du at vi har ikke særlig tro for i det hele tatt. Halleluja. Kan du tro at det går an for oss å ha en utmerket moral i det ytre? Jeg går til møte på Elim, jeg gir min tiende, jeg er offret til misjon, jeg er engasjert, og jeg tro mot min ektefelle, og har liksom alle disse ytre punktene på stell i livet. Kan man likevel være en sånn person og være intolerant og ufordragelig? Litt for mye med mennesker. Kan man være at man har alt ytre på stell? Det har vi tro på. Vær altså ærlig på det. Det er med hjernen, altså. Så det er nåde hvis man faller, men vi tror jo på det, at vi skal leve et godt kristenliv. Vi fremmer det. Vi legger den lista liksom høyt. Men at vi midt i alt er bærere av Jesus sinnelag. Jesu Kristi gode og milde sinnelag mot enkeltmennesker vi møter på vår vei. Kan jeg si det, og jeg tror jo ikke at jeg har vært perfekt, eller er perfekt i mitt liv. Jeg er perfekt frelst, fullkommen frelst og tilgitt. Amen. Det har vi hørt sanger om også her, vet du. Men jeg ønsker det, at når mennesker møter meg, så ønsker jeg at de skal sitte igjen med etter en samtale med Svein Egil, så har ikke selvbildet blitt dårligere, men bedre. Følelsen av verdi og verdighet har gått opp og ikke ned når de møter meg. Og det tror du også ønsker. Og skal ikke et øyeblikk innbilde meg selv, eller innbilde deg at det alltid har vært sånn. For jeg tror ikke jeg har gjort sånt og vært sånn fullkommen. Men det er et ønske. Skal jeg gi deg et fint tilbud, noe jeg hørte personlig. Mange år siden jeg var i Hviterussland, og en kamerat av meg den gangen, for vi skulle forberede et pastorseminar i Hviterussland mange år siden. Og vi var i en stor menighet der i Minsk, som jeg har ikke hatt kontakt med den siden, men det var en stor og fin menighet. Og de sa, på den tiden, og dette var jo på 90-tallet, så fikk de veldig mye, var åpent i den tiden, så fikk de veldig mye besøk av amerikanske evangelister. Kjente predikantnavn fra Amerika. Og så sa de, den og den amerikanske kjente predikanten kom. Han kom stor, som en stor predikant. Og han reiste hjem igjen som en stor predikant. Så sa de, de nevnte forskjellige navn, men så sa de en person som mange av oss kjenner navnet på. Så kom T.L. Osborne. Mange husker hans, han var en fantastisk mann, altså, virkelig, T.L. Osborne. Han er hjemme hos Herren nå. Så kom T.L. Osborne, sa de. Han kom som en stor mann og stor predikant, for det var han jo. Men når han dro hjem igjen, da hadde han rukket å gjøre oss store. Da hadde han rukket å pøse på og løfte menneskene rundt seg selv. Og det, de som har sett T.L. Osborne enten live eller på YouTube, der du finner han, skjønner at han var en mann med et utrolig Jesu Kristi vesen, det får man virkelig si. En virkelig Herrens mektige tjener, altså. Og Gud hjelper oss til å være akkurat sånne mennesker som er der med våre liv. At vi løfter og betjener mennesker rundt oss i den bedrøvelige, syke tid vi lever i. For ingen av oss forandrer verden for å sitte mura inne. Løsningen i vår tid, min venn, det er jo ikke at vi murer, vi fordobler veggene til menighetslokalet. Altså man bygger ut, man lekte ut veggen her med en halvmeter og isolerer og gjerne legger sement inn i og alt mulig for å beskytte oss selv mot verden. Jeg tror på at verden ikke skal påvirke mitt liv, men mitt liv skal påvirke verden. For jeg er en ny skapning, Kristus Jesus. Jeg lever med Gud. Så når jeg rører ved mennesker, så er det de som blir forandret, og ikke jeg. Når jeg er i kontakt med verden, så er det verden som blir besmittet av Jesus, og ikke motsatt. Når Jesus rørte ved de spedalske, ble da Jesus spedalsk? Nei. Men det var heller sånn at de spedalske ble friske.
De spedalske ble rørt ved av Jesu kraft og renhet, i stedet for at de spedalskhet gjorde Jesu urein og Jesus spedalsk. Det vi har er så kraftig og er så bra at det har kraft til å forandre mennesker rundt oss og forandre denne verden. Jo, Apostlens gjerninger 17, fra vers 16 skal vi lese, og det er en interessant tekst faktisk talt. Johannes 17, vers 16 og noen vers. Det er Paulus som er i Aten. Og Aten var jo en verslig by. Det var det jo en, jeg holdt på å si, Vigelandspark, jeg vet ikke om det var feil, rett sagt. Men der var det altså en park med masse avgudsstatuer av alle slag. Og der står det at mens Paulus ventet på dem i Aten, ble hans ånd opprørt i ham, da han så at byen var full av avgudsbilder. Kan du kjenne deg litt igjen i det? Og det er lov. Når du enten leser en avis, eller ser på nyheter, eller kikker rundt deg, så kan du bli opprørt, og irritert, og trist også, over det du ser. Les nyheter, se på nyhetene, enten måten Israel blir behandlet på, eller aviser du åpner opp, handler det så mye om hor av alle slag. Sant? Det handler om alt mulig. Det er liksom hor og nagenhet overalt. Og du kan bli opprørt, og det er greit, og det er bra for den saks skyld. Men Paulus stanser ikke bare med å være opprørt. For stopper du bare ved å være opprørt, og liksom stiller en diagnose på denne verden, så får man jo ikke forandre noen ting som helst. Han ble opprørt når han så avgudsbildene, sier Bibelen her i vers 16. Men så står det, derfor samtalte han i synagogen med jødene og med de gudfryktige, og på torget talte han daglig med dem som kom forbi. Han var ikke bare irritert og opprørt, han begynte å få kontakt med folk. Han begynte å snakke med folk. Så var det en del av de epikureiske og stoiske filosofer som sa til ham, altså mennesker som var preget av tidsånden, kan man si. Og noen sa, hva er det denne pratmakeren vil si? Du sa, de har ikke lært å kalle han for en apostel og predikant og reverent og så videre. De sa, han der karen der, han var en pratmaker. Han babler i vei, han også. Men de fikk noe å tenke på etter hvert. Og da står det, andre sa, han synes å være en som forkynner fremmede demoner, eller fremmede guder. Han forkynte nemlig Jesus og oppstandelsen for dem. Han var ikke bare irritert over alle avgudene, han forkynte Jesus. Han ble ikke passivisert, men han ble aktivisert til å komme på banen, komme på tidens torg med evangeliet, med å dele evangeliet, ok? Vers 19. Og de tok ham med seg og førte dem til Areopagos, og de sa, kan vi få vite hva denne nye læren er som du snakker om? For det du forteller lyder fremmed i våre ører, derfor vil vi vite hva dette betyr. For alle atenere og de fremmede som var der, brukte ikke tiden til annet enn å fortelle og høre siste nytt. Det minner meg om dagens mennesker. Du vet at det er til å le av, eller på seg grine av, det får du avskjøre selv. Når du, i hvert fall hvis du sitter på et legekontor eller et tannlegekontor, i gamle dager så lå det ukeblader, det dårlige ofte, se og høre, eller at du kunne til og med finne krigsropet. Du kunne finne blader, og alle så et ukeblad. Nå trenger du ikke det, for alle har jo telefon. Og alle sitter på skjermen og blar og scroller opp og ned og leser og hører siste nytt. Er du på vei inn i et fly, for eksempel, så alle går jo omtrent sånn inn i flyet, vet du, med telefonen sin, og hører eller ser siste nytt. Og sånn er det i vår tid også. Men her ser du det at Paulus, han, midt i det som rørte seg, midt i det at evangeliet var ukjent, så prekte han Jesus og oppstandelsen for disse menneskene. Og vi kunne lest hele teksten, men vi kan ikke gjøre det, for da tar vi for mye tid på dette, min venn. Men senere her så ser vi det, at Paulus forkynner evangeliet for dem. Han tar han jo og sier, nå må du preke for oss hva du tror på. Og hva gjør han da? Han preker om Jesus, oppstandelsen. Han tar litt av et kanskje merkelig utgangspunkt. Han sier dette, jeg gikk rundt og kikket på alle avgudene, sa han. Det var navn på den, og den hadde sånn navn. Men så stod det plutselig,
Det var en avgudsstatue som hadde, så det stod bare til en ukjent Gud. En ukjent Gud. Denne her statuen representerer en Gud som ikke har funnet navn på enda. Og da sier Paulus, han der, han vet jeg navnet på. Han kjenner jeg. Han der, ukjente der, det er han jeg preker om. Hvilket merkelig, kanskje, utgangspunkt. Men det tok Paulus av og forkynte evangeliet. Noen tok imot, andre avviste og spotta. Men skjønner Paulus, han preker at Gud har skapt alt, at Gud vil at menneskene skal søke ham, at Gud vil at alle skal omvende seg til ham. Han prekte med at Gud skulle dømme verden en gang. Og han prekte at Jesus hadde stått opp fra det døde. Det er punkten i forkynnelsen til Paulus. Men ser du det, at det er midt i dette, at det begynte med at han så avgudsstatuene, han ble opprørt, og, om du vil, forarget og sånt. Så klarte han å vende dette her til å preke Jesus. I vår tid må vi ikke bare stoppe opp med å være opprørt og rasende og irritert og alterert og alt mulig, men vi må komme videre med livet og møte menneskene anno 2024 med evangeliet. Vi er nødt til å bruke og få det opp og frem, altså. Skal du høre en tekst fra Jesus og tenke på dette, men vi er nødt til å ta dette med oss i vår liv. Dette er jo bergprekenen til Jesus. Matteus 5,38. Dere har hørt det har sagt, øye for øye og tann for tann. Men jeg sier dere, stå ikke imot et ondt menneske, men den som slår deg på det høyre kinnet, ham skal du vende det andre til. Og den som vil saksøke deg og ta fra deg kjortelen din, ham skal du la få kappen din også. Og så står det, og den som tvinger deg til å gå en mil, med ham skal du gå to. Og mitt spørsmål er her i dag, så bruker jeg det som et uttrykk. Når noen trenger at du og meg går en mil med dem, hvem av oss kan tilby å gå to? Vet, på Jesu tid så var det sånn at romerne kunne ta hvem som helst, hvis de trengte noe, skulle bære noe. Så kunne de tvinge hvem som bare plukket en person som helst og si at du skal gå en mil med meg, og du skal bære en ryggsekk, du skal bære en pose, ikke om de hadde poser, de hadde nett antagelig. De trengte romerske soldater at noen skulle være med å bære noe for dem, så kunne de bare si at du skal være med å bære. Det var det de gjorde med Simon fra Kyrene når de tvang han til å bære Jesu kors. Jesus var trøtt og kunne ikke bære sitt eget kors. De bare tok en mann som stod der langs veien. Så at du tar overtar bæringen av korset et øyeblikk her sånn. Og da sa Jesus, når noen befaler deg og begjærer og pålegger deg å gå en mil, og det var cirka 1000 meter, en kilometer, 1000 skritt, så er det sånn at tilby to, sa Jesus. Og la meg bruke det til å spørre deg og meg, hvem av oss er villig i vår tid til å gå ikke bare en mil med folk, men gå to? Noen trenger det. Det er mennesker som trenger at man går en mil ekstra med mennesker. Har du funnet noen du kan gå en mil med for å dra dette inn i våre liv? Går du en mil med noen? Er du og meg i en prosess med noen mennesker i våre liv? Der man besøker noen, betjene noen med forbønn som trenger litt forbønn. Dele evangeliet med mennesker som enda ikke har kommet til tro på Jesus. Dermed du kan åpne Bibelen din, eller invitere dem med på møte. Invitere dem med på restaurant om så var, og la dem spandere et godt måltid mat med noen som trenger evangeliet. Amen. La dem ikke møte deg og meg som en gjerreknark. Det hjelper neppe for evangeliets skyld. Altså, hvem av oss kan gå ikke bare en mil, men også gå en ekstra mil med noen? Og vet du hva jeg har sett? Må innrømme det. Man har krevd av og til at noen skal bare lynkjapt komme igjennom, få gjennombrudd i sine liv, med sin vandring med Gud, eller så videre og sånn. Men så titter du inn i evangeliesenter sammenheng, så er det så mange som man kan si, jeg står her i dag og vittner om Jesus, og kanskje er tjeneste for Gud. Fordi noen ikke bare gikk en mil med meg, men faktisk gadd å gå to mil, og tre og fire. Så ga meg en ny sjans, og ny sjans, og ny sjans, og så kom gjennombruddet. Jeg sitter i mennesker man kjenner også, som har gått en dessverre
av grunner ikke vi forstår nødvendigvis, som har hatt en ekstra tur ut i skogen, ekstra tur, en ekstra fall og roder det til, men som på et eller annet tidspunkt i livet kommer sterkt tilbake til Jesus. Hvem vil gå en ekstra mil i vår tid med mennesker som gjerne ikke vet hva kjønn de er engang? Som ikke vet om de skal være gift med en mann eller dame. Og vi står fast på Guds ord, by the way, som jeg har sagt. Men som ikke vet opp og ned på noen ting som helst. Hvem vil gidde av oss å gå en ekstra mil med mennesker? For å se at Gud får sin vei og sin vilje med disse menneskene. Sånn at man ikke bare lander på at de er håpløse, eller lander på denne her som jeg sa, at det blir bare verre og verre. Må Jesus snart komme igjen. Ja, han kommer igjen når han kommer igjen. Pris til Gud. Det er han velkommen anytime. Anytime. Men mens vi venter på hans gjenkomst, så er det sånn at vi jobber mens enda i dag. En historie jeg leste som er fantastisk fin, så jeg leste i en kristen avis for et år siden cirka. Dette med en kar setter Reza. Reza. Jeg vet ikke om jeg kanskje nevnte den her før her i fjor, jeg vet ikke. Men jeg synes det er så en fin historie. Reza, han var flyktning fra Iran. Flykta med foreldrene sine som guttunge. Og så jobbet han i sommerland i Bø, vet du. Som muslim, ung muslimsk ungdom. Og diskutere litt, så er det en kristen sjef der, som deler evangeliet med han. Og en dag så er det sånn at Reza, han har vondt i kjeven sin, og spør om å slippe å sitte i lukene, eller ha liksom direkte kontakt med folk i kundene, for at han føler seg så dårlig. Han vil bare ha en litt mer sånn skjult type jobb, eller komme og trekke seg litt tilbake igjen. Og da hans sjef faktisk legger hendene på han, og spør om å få lov til å be for han, og sier bare, i Jesu Kristi navn, vær fri, vær frisk, vær helbredet. Ok, så kjenner han bare ganske, ikke bare ganske, umiddelbart, smertene forsvant. Borte vekk. Og så forteller Reza dette, at det ble jo begynnelsen på slutten på islam for han. Siden så får de også gode samtaler med sjefen. En sjef som går litt en ekstra mil, som prater del evangeliet. Som ikke går lei om ikke Reza ville bli frelst med en gang. Del evangeliet, dele livet sitt, øse på med Jesus og mye kjærlighet. Og Reza har jo opplevd å bli helbredet allerede. Så forteller Reza at han begynner å lese Bibelen hjemme med familien sin, ikke med familien alene i skjul. Lese Bibelen. Fundere på dette med Jesus. Og sammenligne med det han har lært fra Koranen om Muhammed og Allah. Så kom han der at han enkelt alene på rommet sitt ber en frelsesbønn. Inviterer Jesus inn i sitt liv og blir frelst. Og da forteller han det at da blir han født på ny, vet du, og da klarer du ikke å tie stilt. Og så forteller han det til familien, og det er jo ikke populært i en iransk, muslimsk familie. Og da sier mora noe som satt seg litt sånn, men som var en sånn kraftuttalelse. Du, sør mora til han, du er født muslim, og du skal dø som en muslim. Du har tenkt, du blir født inn i islam, og du forblir muslim, ferdig snakket. Men så er det sånn at søster til Reza også blir frelst. Så Reza og søster, de begynner å ha liksom bønn og Bibel sammen på rommet, uten at far og mor vet om det. Så går det noen få år. Mamma, hun drar til utlandet for å ta tannlegebehandling, sikkert, jeg vet ikke hvor, det står ikke i historien, men det er jo mange som drar til utlandet for å få billigere behandling, så det er greit. Så hun drar og har tannlegeskrekk, men er nødt til å fikse opp i tennene sine. Sitter i en tannlegestol i et annet land og opplever at du får i tannlegestolen et besøk av Jesus. Drar hjem, og så er hun blitt frelst og blir faktisk nesten med en gang døpt. Hun som sa det sånn, du er født muslim og du dør som muslim, ferdig med det. Så er hun frelst også. Og så er det faren nå i huset. Så blir de med i menighetsliv i Oslo. Antakelig en innvandrermenighet. Så blir også pappa med på en sånn type tilstelning. Ikke møte, men en tilstelning som menigheten har. Litt sånn mat og hygge og fest og litt sånn type ting som er fint å ha. Og han føler det er en god atmosfære og trivelige folk. Og folk som møter med
vennlighet og respekt. Ikke for en som kaster seg over han, 10 stykker som kaster seg over han og rister han og tar han i nakken og fyller rister han og sier at du må bli frelst. Men så er det en kar som kommer i prat med han, som begynner faktisk bare ved gjennom prat og profetere inn i livet til pappa. Ikke sånn dirrende så, sier Herren, med skjelvende røst, men bare dele og tale inn i livet hans, sånn som Jesus gjorde med denne kvinnen som hadde hatt 5 menn, vet du. Bare tale inn i livet hans, og han skjønner at han nevner ting i samtalen som han ikke har peiling på egentlig med sitt eget sinn, men det treffer. Og så blir han også frelst. Og i dag er Reza pastor i en innvandrermenighet i Oslo, fra å være muslim. Min venn, det begynte med, ja, hvor begynte den? Det begynte på Sommerland, priser Gud. Ja, det kan begynne der også, når du, ting kan skje der også, du. Gud gjør under på Sommerland. I Bø, priser Gud. Vi har hatt en som deler evangeliet, deler Jesus, tilbyr forbønn. Og jeg har ofte tenkt på det, vi tror på evangeliet, ikke misforstå meg, jeg tror ikke du gjør det heller. De må få tak på evangeliet om Jesus. Men før mennesker, før vi på en måte proklamerer evangeliet, så tenker jeg, la oss betjene mennesker til himmelen, i stedet for å proklamere mennesker til himmelen av og til. De må få tak på evangeliet, men vet du hva? En forbønn er ikke dumt. En helbredelse er ikke så dumt. Det er ingen dårlig dør åpner for evangeliet. Og vet du hva? Gud vil bruke enhver av oss til å be for mennesker, til å profetere på noe folkelig vis inn i menneskets liv, betjene mennesker, løfte mennesker. Og jeg møtte en dame også på en menighet jeg besøkte et par ganger i siste året, som var midt i livet, var i skilsmisse, og ble frelst og døpt, ble faktisk døpt når Sara var og prekte der, jeg vet ikke om du husker hvor, men det skal ikke si nevne navn, men hun ble døpt altså. Og sa det, hun var i en krise i livet sitt, hun var i skilsmisse, men så var det en dame i menigheten som begynte å besøke henne og gå en ekstra mil med henne. Så endte opp med å bli frelst og døpt, og er aktivt med i denne menigheten nå i dag. Hvem, titlen på min tale i dag er, hvem gidder å gå en ekstra mil? Hvem gidder å gå en ekstra mil? Siste vers, så skal vi be. Jakobs brev 5:19 sier, hva preker man om i dag? Jo, vi preker om å forstå tiden vi lever i. Amen. Vi anerkjenner hva som skjer. Vi har ikke tenkt å være dumme. Vi har ikke tenkt hva som strutsen stikker høy i sanden. Vi skjønner hva som skjer. Vi skjønner hva som skjer på godt og vondt. Og, som jeg har sagt, vi har ikke tenkt å ta saks og fatt og begynne å klippe sunt Bibelen. Klippe kantene bygges ordet. Klippe bort hva Bibelen snakker om. At Gud skapte til mann og kvinne, skapte han den. Jeg har ikke tenkt å ta noen saks og klippe det bort fra Bibelen. Har du? Nei. Amen. Vi har tro på Guds ord. Amen. Vi skjønner hva tid, vi forstår oss på tidene, men forstår også hva vi må gjøre. Hvem gidder å gå en ekstra mil? Ja, nå har du i hvert fall et par styr her som kommer til å kjøre en ekstra mil, ganske langt, 300 mil. 600 frem og tilbake. Så det var, her preker man om å gå en ekstra mil, men at noen kjører 600 ekstra mil, så det er jo fantastisk for å nå mennesker ved evangeliet. Siste vers. Jakob 5:19-20. Brødre, hvis noen blant dere har fart vill fra sannheten, og noen omvender ham, kan jeg få spørre, kjenner du noen som har fått vild fra sannheten? Enten at de aldri har vært frelst, men kanskje noen som var med en gang i tida. Som var med. Så skjedde det ting i livet. Kanskje man hørte og ble møtt på en måte i menigheten som bare var stod til stryk. Eller så var det kriser og saker og ting, og bulkinger i livet som bare kom på. Hvem vil gå en ekstra mil? Hvis noen har fått vild fra sannheten, og noen omvender ham, så skal han vite at den som omvender en synder fra hans villfarelses vei, han frelser en sjel fra døden og dekker over en mengde synder. Det er sterke ord. Du og meg skal gå en ekstra mil, og vi skal omvende mennesker fra døden, faktisk.
omvende mennesker og hjelpe mennesker til å snu fra deres villfarelsesvei. For det finnes noe som heter villfarelsesvei, tydeligvis. Amen. Men vet du hva? Vi kan få lov til å redde mennesker fra villfarelsesvei og syndens vei, dødens vei og fortapelsens vei. Og man kan få lov til å redde mennesker i denne store Guds redningsplan. Hvem gidder å gå en ekstra mil? Hvem gidder å strekke seg ut til mennesker i vår tid? Så at vi ikke bare sitter og sier at alt blir verre og verre, og så er vi ferdig. Alt blir verre og verre, punktum. Nå går vi hjem og tar en kopp kaffe og legger oss. Nei. Vi jobber for at ting skal bli bedre og bedre. Bedre og bedre i enkeltmenneskets liv. Forandre det menneskeliv er nydelig. Halleluja. Det er fantastisk å få lov til å være med på å redde mennesker, altså. Og se at mennesker blir reist opp til å bli hva Gud hadde kalt dem til å bli. Og få ting i vårt land igjennom mange, mange år, nå 40 år minst, som har vært som evangeliesentrene, som har reddet mennesker. Og jeg har møtt så mange mennesker som har aktivt meningsliv i forkynnertjeneste, som sier, jeg fikk min redning gjennom det arbeidet. Amen. Og vet du at du og meg kan finne mennesker. Jeg har lyst til å spørre deg og meg, jeg er i ferd med å lande, det bare virker så langt som jeg tar lang tid, men spør deg selv, hvem skulle du i løpet av den uka som kommer sende en sms til, besøke, invitere ut og spise på en kafé? Halleluja, invitere hjem, gjør noe, kjærligheten er oppfinnsom, for at vi skal få lov til å dele evangeliet og Guds godhet med mennesker. Far i himmelen, vi bare ber i Jesu navn at de ord vi har delt her i dag skal treffe vår liv, og det er nettopp dette som skal berøre vår liv, at man er utsendt til verden. Man er utsendt, man er utsending til denne merkelige og sprø verden som man har rundt oss nå for tiden, Herre. Herre, at vi kjenner og forstår at det er det vi har i vår liv, det er det verden behøver, det er det verden trenger og vil ha i mange, mange tilfeller, Herre. Alle trenger det, men det er ikke alle som innser det. Nei, men noen innser det. Noen i vår omkrets innser at det er evangeliet om Jesus som er gjeldende og som håper for deres liv og for denne verden. Fader Gud, jeg ber at enhver av oss i dag skal kjenne at du legger mennesker på vårt sinn, legger mennesker på vårt hjerte, og at vi skal bare kjenne med øse på med Guds godhet, med forbund, med kjærlighet, med gode ord, og bare la mennesker få kjenne det, at de får lov til å leve, blomstre, og få det godt rundt vår liv, at de skal få smake på himmelens liv rundt vår liv. Jeg bare takker deg, Herre, den vise fanges sjeler, sier Bibelen, og skam for den som sår i høsttiden. Herre, la oss ikke sove og være kverulanter i høsttiden, men få lov til å være mennesker som faktisk høster mennesker inn for Guds rike. Amen. Få lov til å si også her helt mot slutten som en hilsen til noen. Min venn, kjenner du og vet at du lever i uoppgjorte ting med mennesker? Ting har gått skikkelig hardt for seg, og det har vært mye kvesting kanskje i familieliv. Det kan være med naboer, kollegaer, mennesker i menighetsliv eller hva som helst, at du kjenner at det er uoppgjorte ting med mennesker. Virkelig spør Gud, søk Gud og spør, Herre, hva vil du, hvilke steg vil du jeg skal ta i mitt liv for at det skal bli godt? Gud vil forsoning. Det står i Bibelen også, og dette er mer profetisk, dette er mer tilleggsmateriale altså. Bli raskt enige med dem, står det, som du ligger i strid med. Bli raskt med å bli forsont med mennesker. For det å leve uforsont med mennesker er destruktivt. Det er skadelig, det er ikke bra. Nei. Og det oljen vil flyte sterkere i ditt liv, så kjenner at ting er løst opp. Og da sier Bibelen i Romerne 12, så langt det står til dere, hold fred med alle mennesker. Du kan ikke tvinge hva alle andre skal si og mene og gjøre, men fra mitt ståsted, fra ditt ståsted, la oss passe på at alt er oppgjort, alt er redelig, alt er snakket ut om, alt man har bedt den bønnen om tilgivelse, hvis man trenger det, og for mennesker, så jeg beklager at det og det ble gjort og sagt. Så har du gjort det du kunne gjøre. Det vil hjelpe ditt liv. Og det vil gjøre at hvis du kjenner at ting har parkert i livet, så vil det faktisk løse opp veldig mange ting. Så ikke la den sjansen gå fra deg. Jobb med det også i ditt liv, for det er til ditt eget beste.
Amen. Nå får vi vennene våre opp til å spille og synge her. Og så har jeg lyst til å si noe som også... Det er Gudmund, ja, ikke sant? Iblant, ja, Gudmund. Sa noe bra her før møtet. Han sa, i dag vil Herren helbrede folk, sa han. Det tror jeg på. Så er du her i dag som kjenner at du trenger forbønn for sykdom, så ikke nøl må komme frem. Vi ber bare for mennesker i går, og vi skal be for mennesker i kveld også. I dag vil Herren røre ved ditt liv. Amen. Dette var mitt vanskelig. Jeg satt og tenkte på noe når Svein Egil preka, på, som jeg ville si som en oppmuntring. Og et vittnesbyrd her, for det med å handle litt på, ja, det med å gå en ekstra mil, eller handle litt på det som du får der og da. Så det var det noen år siden nå, akkurat det her første jeg skal fortelle, det var, jeg sa at jeg tror jeg har fortelt det her før, men det er sikkert alle har hørt det. Jeg sa at det hjemme også, bare ganske sent på kvelden, jeg tenkte skulle lenge være egentlig, men så ble jeg sittende og se på en dokumentar som varte til godt over 12, så det var nesten 12, ja, halv ett, den greien, når den var ferdig. Men så hadde jeg fått et ord, liksom mens jeg satt og så på det, den greiene som jeg fikk liksom et ord fra Bibelen, som heter, den må du sende til den personen, liksom, fikk jeg liksom for meg. Så diskuterte jeg med meg selv at jeg kan ikke sende den til nå midt på natta. Men så fant kom på, nei, jeg sender den, for det er bare et bibelvers, liksom, så da sender jeg den allikevel. Og så sendte jeg det, og så får jeg nesten momentant svar tilbake, enda etterpå. Da hadde en person, han var borte på jobb, så hadde han kjørt, men hadde en del problemer i andre firmaer, og så hadde han problemer og en del ting som ikke var bra, så han kjørte og går det liksom på kvelden da, liksom i fortvilelse. Og han hadde rett og slett ropa nesten i sinne til Gud, liksom ropa ut, og så pling, sa det, så kom det bibelverset inn på melding til han. Og det var liksom svar rett inn i hans liv, så han ble et sånn vanvittig... Et ord fra Gud, liksom, og det ble selvfølgelig veldig godt for meg også, at du handler liksom på det ordet da, som du får. Det er veldig viktig, tenkte jeg, for da hadde ikke jeg sittet opp. Det er så rart, for det liksom var så mange omstendigheter som gjorde at jeg ble sent den kvelden. Det var veldig mange ting, så liksom Gud har sine veier. Og da er det veldig viktig å være lydig når man får den tanken, selv om det virker litt sprøtt, så er det viktig å sende deg og gå det. En annen ting, nå for ikke så lenge siden, så fikk jeg... Det er en gammel, eller en arbeidskollega tidligere som har hatt kreft i Ågres, og vi har møtt langs vegen noen ganger, og så fikk jeg det for meg at neste gang så må du stoppe og be for den. Og så var det ikke så lenge siden, så møtte jeg den da, hadde veldig mye ting i liv, kanskje hele livet, men det siste som har vært veldig tøffe ting. Så akkurat da var jeg så langt ned som det går an å være omtrent, så jeg liksom tenkte at det... Jeg kan jo ikke stoppe og be for han nå. Men så fikk jeg ikke fred, så jeg måtte snu bilen, og så var jeg tilbake og ba for han. Og så, jeg vet ikke hva som skjedde da, men i hvert fall så fikk jeg det godt da. For jeg gjorde det som jeg hadde lovet Gud å gjøre. Og så får jeg se da om det, så er det Gud, opp til Gud å gjøre resten. Så jeg har ikke snakket med han etterpå, jeg vet ikke hva som har skjedd, men jeg tror det hadde jeg ikke gjort det, så hadde jeg hatt vondt i meg etterpå. Så liksom, ta og handle på det du gjør, det du får på en måte, rasker om du føler noen ganger at det er fra deg selv, da er det bedre å bomme noen ganger og enn å ikke gjøre det. Ja. Amen. Ja. Vil du ha med deg time.
må jeg snakke igjen. Bedre nå? Det kom to ting til meg i dag. Det ene var for de brødrene som skal ned til Ukraina. Jeg ønsker at menigheten her, vi skal salve dem som en beskyttelse. Det er ikke på noen søndagsskoletur de skal. En ekstra beskyttelse fra Herren. Og så da jeg kjørte oppover i dag, så talte den Hellige Ånd til meg, og så sa han at i kveld vil jeg helbrede folk. Så tenkte jeg, og jeg sto med meg selv og tenkte at ja, ja, det er mine egne tanker. Nei, det er mine tanker ifra Herren og den Hellige Ånd som taler. Og har du hva du enn har av problemer og plager av et eller annet, så er det full tro og forvissning at Herren vil forløse deg og sette deg i frihet fullstendig. Den tilliten, den har jeg til den levende Gud og den Hellige Ånd. Amen. Skal vi bare reise oss til nå? Kan vi det for Jan Egil og Ragnar? Det er så bra å gjøre det. Det er alle sånne utsendelser. Husk utsendelsen vi hadde for to år siden. Da var det Ragnar som skulle gå om en gjeng. Ja, så strekker vår henne frem mot de far, vi takker deg i Jesu navn. Far og Gud, vi takker deg. Vi utsender deg, Herre, vi sender deg ut. På samme måte som Faderen sendt meg, så sender jeg dere. Halleluja. Så er disse to utsendt, Herre. Ut, Herre, til slike til Ukraina, på østfronten i Ukraina, Herre. Med begjær beskyttelse. Hold den værmende hånd over deg, Gud. Send dine engler med, Herre. La deg åpne for engler opplevelser underveis, Herre. Du har ingenting å gå galt, Herre. Takk at du kommer i hu, Herre. Takk at du står i med, Herre. I Jesu Kristi dyrebare navn. Og Herre, som du også ble oppmuntret her, sa jeg også, at de kan legge hendene på alt, Herre. På ting og tang og maskiner og saker og biler og hva som helst. Legge hendene sine på alt som rører seg. Og alt som ikke rører seg, Herre. I Jesu navn, mennesker, Herre. De har bare fått legge sine hender på ting, Herre. Og det kommer liv, det får løst liv gjennom disse hendene, Herre. Jeg takker for Jesu navn. Da er du oppmuntret pastorer, Herre. Oppmuntret soldater, Herre. Tale, Herre, til grensevakter, Herre. I Herren Jesu navn. Takk det så for at du får øse ut, Herre. Mer enn noen gang, Herre. Amen. Men takk for det, Herre. Beskyttelse, Herre. Og salver om i Jesu navn. Ja. I Jesu navn. Som en beskyttelse. Ja. Halleluja. Det er sett bare Gud på navnet. Hva får vi ha vært med å beskytte? I Jesu navn. Åra, hva skyld er det? Våre venner her. Og sykdom, ulykke og fare. Yes. Og låt et hvert forsøk ifra djevelen å hindre og skape vanskeligheter. Vi ber om en underfull beskyttelse. Vi ber at dine engler skal være med i stort og nødvendig antall. Amen. Vi ber at de også når de kommer i disse tilfluktsrommene, så skal det bli et bønnerom. Det skal være frelsesrom. Det skal være steder hvor det åpenbart blir herlig. Amen. Jesu navn. Og det priser vi derfor vi kan forene i tro, så sender vi dem ut i Jesu navn. Salve av den Hellige Ånd med engler med sin side. Og i Jesu navn skal mennesket få møte deg, og Marina skal få oppleve det i Jesu navn. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Takk i Jesus. Halleluja. Den som fører til at den har et behov og ønsker å fram eller sånn, så er det her folk som tjener. Ja. Har så tro på dette nå. Amen. Amen. Jeg har registrert i oss at Herren har salvet her på en særlig måte når det gjelder å betjene oss og syke.
Så det er flere nådegaver i funksjon i kveld, som du kan gjøre deg bruk av for å få oppleve ditt under. For Herren skal bruke deg som en kanal, og fienden prøver å stoppe deg, men han vil ikke lykkes. Amen. Gud velsigne deg. Og ha forventning nå, både for det som skjer her nå, og så får møte i morgen klokka 5. Så få noen med deg. Jeg har en sånn sterk tro på det også, at det er unge som skal få oppleve Herren. For Sara skal være et vitnesbyrd for dem også. Så prøv å få noen med deg og gjør dem litt nysgjerrige. For det kommer til å være et helt sterkt og spesielt samvær vi har i avslutningen her. I Jesu navn. Hva er det vel som gjør at hjertet brenner? At takk og pris og himmelsk salighet. Hva er det vel som gjør at alt som hender, det gode tjener side, hvis du vet. Han elsker meg, se det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja han elsker også. Som gjør at frem jeg iler, skjønt onde makter her vil hindre meg. Og midt i striden sjelen stille hviler, mens glad jeg går på korsets trange vei. Han elsker meg, se det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja han elsker også. Hva er det vel som gjør at syndens veier meg ikke fengsler mer i unge år? Hva er det vel som gir meg mer enn seier, skjønt i meg selv jeg ingenting formår? Se, det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja han elsker også. Se, det er hemmeligheten. Det er det svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Han elsker, ja han elsker også meg. Ja, han elsker, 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 elsker også meg.
When I see the sunrise in the morning, when I feel the wind blow across my face, when I hear hello. The hey, hey, and I'm born. I know it's so hallelujah. Of God's amazing grace. Bare, ja, men bare for, sånn, men jeg skal bare gi, var det lyd her? Ja. Så er det noen her som har pusteproblemer, at når du går opp trapper og liksom gjør noe spesielt, så kjenner du at det slår veldig hardt inn på pusten din. La meg få lov til å be for deg i kveld i Jesu Kristi dyrebare navn, ok? Pusteproblemer, tung pust altså. Jesus vil helbrede deg i kveld. Det er det jeg gjør. Ok, amen. Du ber meg for broderen her. Bare fortsett, altså. Ja, halleluja. Men legger den. Legger den der. Far Jesus. When I see the sunrise in the morning, when I feel the wind blow across my face, when I the sound of children playing, I know it's all part of God's amazing grace. And I believe there's a place called heaven. I believe in a place called Calvary. That he gave his life for me. I was there the day my mama went to heaven. I held her hands as she closed your eyes to sleep. I felt the power of 10,000 angels. Take her soul away to be crowned at Jesus' feet. And I believe there's a place called heaven. I believe in a place called Calvary. I believe in a man, his name. Gave his life for me, and I believe that he gave his life for me. Vilken underbar morgon som mig väntar, underbara morgonljus där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar, snart från himlens boligskön han mig sänder bud. Många frågar mig, hur kan du tro att livet dig tar slut? Hur jag finner mening att Jesus snart är här? Det beror på skilda saker, men den främsta ändå är Bibelns klara löften om en himmel ovan där. Vilken underbar morgon som mig väntar, underbara morgon.
alt det vakre som Gud skapat har vi nästan ej förstört. Hur vi än försöker har vi ingen framtid här. Men åt dem som tror på honom ska han bygga en ny värld. Den kan ej förstöras när jag evigheten är. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgonljus där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boningskön han mig sänder du. Är det flykt från verkligheten när jag sträcker mig framåt? Är jag trött på livet har jag inget levans mod. Nej, men då jag mottog Jesus fick jag längtan att en dag få bo hos honom hemma i hans underbara värld. Vilken underbar morgon som slutter vi med det. Vi tar imot velsignelsen. Amen. Jeg kjente det. Det kan hende det spesielt i alt deg, Heidi. Første du ber for nå, blir helbredet. Amen. Jeg tror det kan være flere som skal få oppleve det. Ha den forventningen. Den første jeg nå skal legge hendene på og be for, blir helbredet. Amen. Amen. Det blir spennende, vet du. Ja, den hellige ånd er veldig interessert i det, å gjøre deg litt sånn nyfiken. Og, ja. Amen. Og du blir ikke skuffet. Ja. Nei. Amen. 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 Herren vil signe deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt ansikt imot deg og gi deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg, i Jesu navn. Amen.